Lene, skal vi bare ta den sjansen med en gang? Er du seriøst? Eller? Filmer du nå da? Okay. Fortell hva som skjedde, Lene. Jo, at Mari hadde en nydelig løp igjennom, og fikk en herlig stikker av Linn. Og er vel egentlig litt sånn alene med kvinner. Men så var jeg også inne i feltet da, og tenkte at jeg... Her kan du si at jeg her. Og så får jeg den nydelige ballen av Mari oppover, og har jo helt åpen mål. Og så... på en annen merkelig måte da så sklir den av foten av går utenfor. Hvor mange meter unna mål var det sånn cirka? Nei, det var vel kanskje 2-3 meter. Nei. Ikke bra, men heldigvis så fortsatt Mari et mål, så det var veldig glad for. Ja, det var jeg glad for også. Ja, bra.